Har du startet vloggen? Nei. Nei. Men da sier vi god morgen! God morgen! Vi sitter utenfor Kiwi. God morgen din! Ja. Vi sitter utenfor Kiwi fordi vi skal bare inn og handle litt. Guro skal hente en pakke. Jeg har fått bok i posten i dag. Den her kjøpte jeg helt og holdent fordi jeg så at Linda hadde lagt den ut på Snapchat. Og for hun kjøpte seg den mens hun var i England. Dette er Everything Everything av Nicola Yoon. Og når jeg leste hva han var om, så jeg bare, ja takk med en gang. Jeg holder jo egentlig på å lese The Rosie Effect. Jeg skal innrømme det at jeg har ikke helt kommet inn i den boka på samme måte som jeg gjorde med The Rosie Project. Kan du slutte å bråke sånn? Så jeg sliter litt med å liksom sette meg ned og lese den, men jeg skal prøve å lese ferdig den før jeg begynner på den her. Men jeg har så lyst til å lese den her, så det kan hende det blir en del lesing på meg i dag. Så, åh, jeg tror den kommer til å være så bra, så vidt jeg skjønte på Linda, så ja vel, issues table for one ved siden av her. Det ser veldig ekte ut, gjør det ikke? Kjempeekte ser det ut. Guro skal få sett liv. Bokstavlig talt. Altså, hvis du hadde sett den her bare sånn fort og greier, så kan det jo faktisk se ut som at det er tatuering. Da skulle det vært veldig langt fra, og jeg skulle hatt veldig dårlig syn. Ja, ja. Morsomt. Moro! Kostet 9 kroner. Ja, på Wish. Men i hvert fall, nå skal vi inn og handle. Tid for en liten, hva skal vi kalle det? Alvorsprat? Nei. Samtale. En liten samtale. En liten sånn ensidig samtale, for dere får komme med kommentarer på det jeg sier nå under her, hvis dere har noe å si på det. I det siste så har Pia og jeg fått litt kommentarer på vloggene. Veldig hyggelig. Vi vil gjerne ha kommentarer om det er positive ting, eller om det er konstruktiv kritikk, eller hva det er for noe. Kom med det. Men vi må også da få lov til å svare for oss, noe som vi skal gjøre nå. Det begynte. Hva var det første? Jo, det begynte, for at Pia og jeg føler jo veldig på de dagene som vloggene blir veldig korte. Men vi legger dem ut, fordi at noen dager blir bare sånn. Fordi at når vi sier at, sånn livet vårt er. Ja, når vi sier at vi skal vlogge, så vil vi vise dere hvordan de ekte livet våre er. Vi kan ikke drive og lage livet våre om til noe de ikke er. Så noen dager blir veldig korte, andre dager blir kanskje litt lenger, noen dager blir veldig lenger hvis vi finner på noe morsomt, eller finner mye å filme, alt jeg på å si. Her om dagen så var jo ikke Pia i form, og ja, det er også en kommentar Pia har fått. Jeg sier Pia, for det var Pia det gjaldt nå. At hun, det var noen, eller at det har blitt kommentert da, at det ble litt slitsomt å høre at Pia nevnte i vloggen at hun ikke følte seg bra. For det første, helt greit at dere syns det. For det andre, hvis ikke Pia er i form, så sier Pia ifra at hun ikke er i form. Fordi at, igjen, vlogg, vi viser dere livet vårt. Det påvirker jo vloggen. Vloggen, når jeg, sånn som når jeg, jeg må se det med andre. Hvis jeg er syk da, sånn som spesielt nå, denne uka her, så har jo det betydd at jeg ikke har vært med så veldig mye i vloggen. Ja. Fordi, litt fordi at jeg hadde ikke noe lyst til å vise meg, for jeg så jo ikke frisk ut, for å være helt ærlig. Og på grunn av øynene mine så gjør jeg egentlig ikke det nå heller. Men, så det blir jo på en måte å bare si fra om det. Pluss at det inngår jo i hverdagen vår. Ja. Og det er jo det vlogging er. Men det her er også grunnen til at jeg var veldig skeptisk til å vlogge hver dag. Fordi vi begge to jobber, og på grunn av at jeg visste det at det kom til å bli dager som ble korte, eller det kom til å bli dager som ble litt ensformig da, hvis man skal kalle det det. Fordi at ofte så sier vi hei i bilen, og ofte så sier liksom, det er ikke på en måte alt som skjer vi får filmet, sånn er det bare. Nei, og det er også en kommentar vi har fått, er at dagene blir veldig like. Ja. Men dagene våre er like. Ja, altså altså det som er, YouTube er noe jeg og Pia holder på med, vi synes det er kjempegøy, vi kommer ikke til å gi oss.
Men det, det, er ikke, altså det, er men det er ikke hovedjobben vår. Nei, og det er annerledes for de som lever av YouTube, fordi mm. at de har muligheten til å fylle dagene sine med forskjellige ting. De har mm. muligheten til å dra hit og dit. Altså, hadde jeg hatt muligheten, så kunne vi gjerne dratt inn til Oslo en dag, og mm. det kommer vi helt sikkert til å gjøre, men problemet er bare at det må da passe med jobb og sånne ting. Ja. Så vi har ikke muligheten til å leve opp til på en måte vloggstandarden til andre som lever av dette her, for det, så det er bare ikke realistisk engang. Nei, og det, vi sier ikke det her nå for å henge ut noen som har kommentert på videoene våre og sånne ting, for det er ikke derfor vi sier det, men vi sier det for igjen å gjøre det klart at det her er sånn livet vårt er, og, mm. det her er, og derfor er det sånn vloggene blir. Jeg stortrives med det å dagligvlogge, jeg synes det er kjempegøy, og vi kommer ikke til å gi oss med det. Det jeg kan si er det at det er ingen som sier at dere må se på hver eneste vlogg. Det er ingen som sier at dere må se på alle videoene jeg og Pia legger ut. Nå legger vi ut 2 videoer hver dag. Det er ingen som sier at dere må sitte og se på dem. For Guds skyld, ikke tenk på det. At dere ikke, hvis ikke dere har lyst til å se på en vlogg i dag, så ikke se på vloggen. Vi kan dessverre ikke tilfredsstille alle. Nei, og det er det som er, ikke sant? Er at vi kunne nå sagt, ok, hvis dere synes det er kjedelig at vi dagliglogger, da gjør vi ikke det lenger. Kanskje vi prøver på 3 ganger i uka og sånn. Men vi vet at det er da mange som ville reagert på det. For det er mange som synes det er kjempemoro at vi vlogger hver dag. Og da, ved å gjøre det, så blir de som synes det er kjedelig å se på, de blir jo ikke fornøyde. Ikke sant? Sånn at vi, sånn, og her om dagen da, så fylte vi ut vloggen litt, fordi at Pia var syk, og det kom ikke til å bli så mye, så vi fylte den ut fordi vi hadde fått en sendelse fra Amazon med noen bøker. Mm. Så tenkte vi, ja, men da viser vi frem det i vloggen. Og da fikk vi en kommentar på at det var litt kjedelig da, at vi viste frem bøker og sånne ting. Ikke sant? Men det er det vi mener, at vi prøver da på å finne måter å dra ut vloggen litt, sånn at de som synes det er kjedelig med korte vlogger skal bli fornøyde. Pluss at vi hadde veldig lyst til å vise frem de bøkene. Fordi det var YouTube-bøker. Men det hadde blitt en 30 sekunders lang video hvis vi skulle lage en innkjøpsvideo på det. Og derfor så viste vi frem det i vloggen på en måte, for det er like greit å gjøre det sånn. Altså, jeg og Guro vil at dere skal fortsette å kommentere. Det her er ikke det de går på. Det her var bare vårt som følte at vi burde på en måte snakke om det, fordi vi har fått en del kommentarer. Ikke bare på YouTube, men vi har fått Snapchat og vi, liksom sånne ting. Og vi skjønner at dere gjerne vil dele meningene deres med oss, og det vil vi at dere skal fortsette med. Mm. Poenget vårt da, i denne 6 minutters lange ranten, er det at vi kommer dessverre ikke til å kunne tilfredsstille alle sammen. Vi kommer ikke til å kunne gjøre forandringer sånn at alle nå 880 av dere blir fornøyd med hver eneste video. Det er bare ikke realistisk. Vi skulle ønske det var sånn. Mm. Men det går bare ikke. Altså, det eneste vi kan gjøre er at vi kan fortsette sånn som vi har gjort, for det er det jeg og Pia trives med. Ja, vi er vår selv. Vlogging er å filme hverdagen sin, det er å filme dagen sin, og det her er dagene våre. Dessverre, livet vårt er ikke mer spennende enn det her. Vi skulle så gjerne ønske det, men det er de ikke. Og har vi det ikke fullt så bra en dag, så kommer vi til å si ifra. Yes. Fordi at det er også litt av det her går på, at vi skal være åpne om hvordan vi har det, og føler vi oss ikke bra, så kommer vi til å dele det. Føler vi oss kjempebra, så kommer vi til å dele det. Men vi vil også understreke at det betyr ikke at vi vil at dere skal slutte å kommentere. Nei, vi er avhengig av kommentarer fra dere. Og hvorfor vi sier det her er ikke fordi vi blir sure på grunn av de kommentarene vi har fått. Sånn er helt, altså alle har rett på sine meninger, og alle har vært kjempesnille da. Ble det tungt for meg også? Kjempehyggelige i sine kommentarer. Det er ingen som har vært sånn, åh, dere kjeder, ikke sant? Det er ingen som har vært sånn. Så det er ikke derfor vi nevner spesifikke kommentarer, men det er bare for at det er det vi har fått tilbakemelding på nå, så det er det vi måtte ta opp. Ja. Så vi er ikke sure, vi er like blide som alltid vi, og synes det er veldig hyggelig at dere gir oss tilbakemeldinger og sånne ting. Og det er så gøy å gå inn på YouTube og se det der lille ettallet, eller det lille røde merket på at vi har fått kommentar, det er alltid utrolig gøy. Og selv om vi kanskje ikke kan gjøre de forandringene eller de tingene som man kommer med forslag, eller hva jeg skal kalle det, til, så betyr ikke det at vi ikke leser dem. Nei, og vi leser dem, og det betyr ikke at vi blir sure av dem eller noe sånt. Bare sånn at det er sagt. Nok en dag er over.
Jeg må få redigert vloggen sånn at jeg kan gå og legge meg, siden jeg skal på jobb i morgen. Det skal bli litt deilig å komme tilbake på jobb nå som jeg ligger så mange dager syk. Guro er hos det hele helgen, så i morgen så skal jeg sove hos mamma. Vloggen kommer til å bli lastet opp litt senere enn vanlig på søndagen, fordi at jeg får ikke lastet den opp mens jeg er hos mamma. Så jeg må laste den opp når jeg kommer hjem derfra. Jeg og Guro skal hjemme her en tur på søndagen for å dusje og ordne vår system før vi skal bort klokka ett. Så jeg håper det at jeg skal få ordnet det mens vi er hjemme da, sånn at vi kan få lagt den ut. Og det tror jeg ikke skal være noe problem, men i hvert fall så skal jeg gå og legge meg. Jeg har nettopp sittet og sett på episoder av Under the Dome. Det er en serie jeg følte med på når han begynte. Det er 3 sesonger. Nå har de kansellerte serien. Ting er at måten de har avsluttet 3. sesongen på går an og liksom, du kan se på den som en avslutning samtidig som det er en litt sånn cliffhanger-ting. Men i hvert fall, jeg følte med 1. sesongen, og så falt jeg litt av, for det var så mye annet som foregikk. Jeg gikk på skolen og sånne ting. Eller hva var det som... Ja, et eller annet i hvert fall gjorde at ikke jeg fortsette å følge med på den. Men så har jeg vært veldig nysgjerrig, jeg har jo lest hva som har skjedd og sånne ting. Så nå ligger den på Netflix, og jeg har sittet og sett på den, og den serien er veldig bra, altså. Jeg hadde kanskje glemt litt grann hvor bra jeg syntes han faktisk var, men når jeg har sittet og sett på episoden nå, så skjønner jeg jo hvorfor jeg følte med på den til å begynne med. Så, nei, da tar jeg den og sier natta. Vi ses i morgen. Da får dere også se mamma i vloggen. Jeg og mamma må også få filmet en video hos henne i morgen. Så det skal bli veldig gøy å ha med mamma på en video igjen. Og så får dere ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Natta.